Det har blitt publisitet over hele verden, i alle avisene. Jeg har vært i Nord-Norge i forrige måned. Der har jeg stått i 12 forskjellige aviser, og det er 5 store aviser som har tatt store artikler, som har skrevet om Jehovas vitner. Og det er ingen Jehovas vitner kunne unngå å lese de faktiske opplysningene i de avisene. Allikevel så sier han sin stopp og ikke lengre. Jo, hvor mer han ignorerer faktaene, jo, hvor mer steinhard og ubøyelig blir han til aldri å forandre, og han blir mer og mer overbevist at han har sannheten. Han graver seg selv ned i en grøft og reiser opp alle mulige mentale barrikader mot sin fiende. Og hva er den fiende? Det er tvil. Han kan ikke tillate seg å tvile, for da ramler hele hans verden, hele hans håp ramler sammen. Det virker utrolig for en som prøver å nå et Jehovas vitne med fakta, men for Jehovas vitne er det kun en enkel beskyttende mekanisme for å holde ham på avstand fra det trauma og miste sans for hans sikkerhet. For å skyve til side falske profetier fra de siste 100 år og motsigelse i organisasjonen, må et Jehovas vitne bedra seg selv. Mens kristne har sikkerheten i et personlig forhold til Jesus, er Jehovas vitner lært å sette sin tillit til Jehovas organisasjon. Tro på organisasjonen er tro på Gud. Disse to ting er uatskillelige av hverandre. Så man setter likhetstegn med organisasjonen som kalles for mor, og Gud, vår Far i himmelen. Det er derfor at et Jehovas vitne, han må beskytte seg selv ved en metode av selvbedrag. Han må lure seg selv, fordi han kan ikke bære smertene og miste sin tro. Ja, vi er fast bestemt på som eks-vitner å skaffe litteratur til veie som kan hjelpe Jehovas vitner ut av dette uføret. Det glistrer sånn her, men jeg må sånn. Ja, her ser dere at kunstneren har tegnet et får. Og hvordan skal vi løse dette får ut av trengselen, ut av dette krattet? Vel, alle som har jobbet med dyr, og særlig med får, de vet at det nytter ikke å gå hardhendt frem. Det nytter ikke bare å begynne å rive. Nei, for da vil du skade selve fåret. Det en fornuftig og viselig hyrde gjør, det er at han løser hver obstakel hver for seg. Litt for litt, bit for bit, så løser han alt som omringer, som holder dette får i fengsel. Det løser han. Og denne illustrasjonen, den forteller at det ikke er så lett å få et Jehovas vitne ut av den organisasjonen. For Jehovas vitner er ærlige og oppriktige mennesker som får 100% tro at de har sannheten, og de er villige til å dø for sin sak. Det var vi. Og er du villig som en kristen å dø for Jesus? Det er et tankekors, ikke sant? Men Jehovas vitner, de har bevist i historien at de er villige til å dø for sin sak. Så vi har ikke her å gjøre med hvem som helst. Vi har å gjøre med mennesker som er så lurt, som er så bedratt, at du kan ikke forestille deg det. Men nå skal jeg fortelle dere hvorfor han er villig til å dø for sin sak. Hvorfor han er så bedratt.
For det første, før jeg kommer til poenget, vil jeg vise litt om Jehovas vitner. De har et forvirrende verdenssyn. Roussel, han trodde at alle religioner, de kristne, det var ikke noe. Han hadde ikke tillit til noen prester, biskoper, kardinaler eller andre kristne. Så han begynte å studere Bibelen på egen hånd. Og han begynte å forkaste de viktigste bibelske læresetninger. Og hva gjorde han? Jo, han trodde ikke på at Jesus var en del av guddommen. Han trodde ikke at Den hellige ånd var en person, osv., osv. Så Roussel og hans medarbeidere, de forkastet den grunnleggende troslære i Bibelen. Så dermed ble det en religion som hadde et veldig forvirrende verdenssyn. Verden var av Satan, og alle religioner også. Det er 9 punkter som sørger for at Jehovas vitner er noe atskilt fra alle andre vitenskapsmenn, religiøse forskere og andre kristne. Og det første punktet jeg nevnte, det var et forvirrende verdenssyn. Det andre punktet er en unøyaktige og ukomplette sitater. Når Jehovas vitner vil fremme sitt syn, så siterer de ofte kun det som passer i deres læresetninger, og resten sløyfer de. For det tredje punktet er at de en total ignorering av konteksten eller sammenhengen. De finner en læresetning, de lager en tese, en påstand, og så prøver de å finne en setning eller et skriftsted i Bibelen som beviser deres påstand, og de tar ikke hensyn til sammenhengen. Det fjerde punktet er at Jehovas vitner blander sammen kontekster. Og et eksempel er Åpenbaringen 7, vers 9, hvor det er snakk om en stor skare som ingen kunne telle, og Johannes 10, vers 16, hvor Jesus snakker om de andre får. Disse to ting har ingenting med hverandre å gjøre. For Jesus snakket om hedningene som skulle få de andre får, som han også skulle lede frem. Mens i Åpenbaringen 7, der ser han en stor skare i himmelen. Så de blander samme kontekster. For det femte punkt, de har en selektiv sitering eller gjengivelse. De siterer kun en del av et skriftsted som passer dem. For eksempel, ordet Sheol, det er noen ganger i Bibelen blitt fremstilt som en tilstand hvor det ikke er noe liv. Men det finnes mange andre tilstander, eller hvor det hebraiske ordet Sheol kommer frem, hvor det motsatte blir bevist, nemlig at det er liv i Sheol, og at de fortalte til hverandre da Babels konge kom der, er det deg som har herjet sånn på jorda? Så de har en selektiv sitering eller gjengivelse, fordi de andre skriftsteder passer ikke for dem. For det sjette punktet, de har forvirrende definisjoner, og de tar ofte som punkt nummer 7, en tydelig falsk slutning. De har en annen autoritet utenom Bibelen, nemlig den tro og kloke tjener i Brooklyn, New York. Og det siste punkt er ignorering av historiske begivenheter. Ja, hva vil det si, det siste punkt? For eksempel, i en bok som er skrevet av en amerikaner som heter Paul Johnson, han har skrevet en bok som heter, han sier blant annet i den boken, kristendommen begynte i forvirring. Så har Jehovas vitner kuttet ut dette ordet kristendommen og satt i stedet, ifølge vaktårene, frafallen kristendom begynte i forvirring. Og det er helt noe annet. Men det passer godt i deres påstander.